Hei, jeg skal nå snakke litt om løkker og bitte litt grann mer om valg. Dere har allerede lært at vi har noen if-setninger, og her har vi allerede en feil. Det skal være if, else if og switch. Og så har vi et par løkker, og det er while og for. Først bitte litt om valg. If-setningen har følgende syntaks. Vi sier if, og så kommer en betingelse. Og hvis den betingelsen slår til, så gjennomfører vi de instruksjonene som står innenfor disse krøllparentesene. Krøllparentesene avgrenser flere setninger som til sammen utgjør instruksjonene som utføres hvis betingelse 1 slår til. Hvis betingelse 1 ikke slår til, så går den ned, så går programmet videre til den første else-en. Så siden else, if, så kommer det en ny betingelse og eventuelt nye instruksjoner. Hvis den ikke slår til, kan det komme en ny else-if. Så mange else if vi bare vil. Og hvis ingen av disse slår til, så går den til else og utfører dette. Vi trenger ikke å ha den siste else-en der. Fordelen med en sånn if-setning er at hvis den har slått til på den første, så hopper den ut av programmet og gjennomfører ikke de andre valgene. Men hvis den ikke slår til på betingelse 1, så går den videre og undersøker betingelse 2. Og hvis den ikke slår til på den heller, så går den i dette tilfellet og gjør instruksjon 3. Så har vi switch. Switch er også en valgsetning som kan erstatte if i mange tilfeller. Men switch, den opererer med faste verdier. Hvis et testuttrykk har verdi 1, så skal den gjennomføre instruksjoner 1, og så skal den hoppe ut av programmet. Derfor må vi ha med en break. For hvis ikke det står en break, så kommer den til å gjennomløpe hele røkla med case, med mulige case, mulige verdier. Hvis den har gått gjennom alle og ikke funnet at testuttrykket slår til på noen av dem, så skal den gjennomføre noen default-instruksjoner, og så går den ut av programmet. Her er et eksempel på en sånn if-programsnutt. Dette er et eksempel hvor det skal regnes ut hvor mange, altså skal gi som resultat hvor mange dager det er i måneden. Og hvis måneden har nummer 4, 6, 9 eller 11, så er antall dager 30. Hvis måneden har nummer 2, så er antall dager 28. Og ellers så er antall dager 31. Altså det er default-verdien. Som dere hørte når jeg gjennomgikk denne setningen, så kan den erstattes med en if-setning. For jeg sa, hvis månedens nummer er 4, 6, 9 eller 11, ellers hvis månedens nummer er 2, så skal den gjøre noe annet, og ellers så skal den gjøre noe helt annet. Så det er litt smaksak og litt erfaring som gjør om dere velger en if eller en switch med case. Det var det jeg skulle si om valgsetninger. Så skal jeg si litt om løkker. Jeg sa vi har to løkker. Vi har while og vi har for. While betyr jo så lenge. Så while utfører vi så lenge betingelsen er oppfylt. Dere ser her også at jeg har satt på sånne klammeparenteser som betyr at det som står innenfor kan være flere setninger som til sammen utgjør de instruksjonene som skal fylles opp, som skal utføres hvis betingelsen er oppfylt. Det som er viktig i en while-setning er at vi må ha en eller annen instruksjon som gjør at betingelsen
kan oppfylles eller brytes da. For eksempel, hvis vi sier at vi skal skjære opp et brød, så sier vi så lenge det er brød igjen, skjær skive. Og da må vi på slutten av hver instruksjon, altså på slutten at vi har skjært en skive, så må vi ha en eller annen variabel som settes til sann eller usann, om det er mer igjen av brød. Så når det ikke er mer igjen, så hopper den ut av varløka. Hvis ikke vi har en sånn instruksjon helt på slutten, så vil programmet gå i evig løkke. Og aldri hoppe ut av løkka. Det er dumt. Her er et eksempel på bruk av en varløkke som er brukt for å sjekke innlesning. Vi ønsker at brukeren skal lese et tall mellom 1 og 12 som skal tilordnes da månedene. Og for å sjekke det så sier vi så lenge måneden, altså les inn et tall mellom 1 og 12 og legge inn i variabelen måned. Så lenge måneden er mindre enn 1 eller større enn 12, altså utenfor det som det skal være, så skal vi skrive ut, det er en ugyldig måned, det må være et tall mellom 1 og 12, og så leser vi inn på nytt. Og da har vi den siste instruksjonen der, les inn et tall mellom 1 og 12. Det gir mulighet til å kunne hoppe ut av varløkka. For hvis vi stadig legger inn 0, så vil bare løkka gå og gå og gå og gå og gå og gå. Men hvis vi legger inn et tall mellom 1 og 12, så vil betingelsen bli usann, og vi hopper ut av varløkka. Så dette er en måte, her er det brukt for å sjekke brukerdata, og det trenger vi ganske ofte. Vi trenger å sjekke, er det et tall brukeren har lest inn, er det en tekst brukeren har lest inn, er det innenfor riktig, område, og så videre. Så sånne innlesningssjekker, det er ganske nyttig, og dette er en måte å gjøre det på. En for-løkke, derimot, den bruker vi hvis vi vet nøyaktig hvor mange ganger vi skal gjennomføre en instruksjon. Og det er ikke så lett, for eksempel ved det brødskjæringseksempelet som jeg hadde i stad. Hvis vi skal skjære brød, så vet vi ikke akkurat hvor mange skiver det er i et brød. Men hvis vi har bakebrød akkurat på samme måte hver gang, så vet vi kanskje at det er 20 skiver. Og da kan vi si for hver skive, øk antall med 1, og så skjærer du 20 ganger. Syntaksen er, som det står her, for startverdi, og så kommer semikolon, så kommer sluttverdi eller betingelse, og så kommer inkrementet, altså hvor mye vi skal øke eller redusere startverdien med. Etter det så kommer det instruksjoner, og disse kan også stå inne i klammeparenteser, sånn at det er flere. I eksempelet så har vi rett og slett bare, der har vi en teller. Den variabelen i er en teller, og det har vi sagt at det er ganske vanlig å bruke i, j, k og sånt nå til tellere. Her har vi satt den på 0, så det er startverdien. Betingelsen er at i er mindre enn 5, og inkrementet er at i økes med 1 for hver gang. Pluss pluss betyr at i økes med 1. Så ved første gjennomløping så er altså i lik 0. Og da har vi en tekst som vi setter lik tekst, det den var fra før av. Og så kommer det tallet er 0 og en break, altså linjeskift. Så løper vi gjennom løkka en gang til, da blir i økt med 1 til 1. Og teksten, da har vi hatt en linjeskift, og så kommer det tallet er 1, og så øker vi med 1 til 2, så får vi tallet er 2 og så videre. Grunnen til at
kommer opp sånn er at det er et linjeskift hver gang, og det er bare den endelige teksten som altså er disse fem linjene med tekst som blir skrevet ut til slutt. Og det, den delen av koden har vi ikke med her. Her har vi til slutt et eksempel der hvor for og while er brukt til å løse akkurat den samme oppgaven. Nemlig bare å øke en sum med 1 fra 0 og opp til 100. Først så setter vi sum er lik 0, og telleren i er lik 1. Og så sier vi så lenge i er mindre enn 100, og det er den fordi den er 1, så sier vi sum settes i sum pluss er lik i. Det betyr sum settes lik sum pluss i. Det er det det betyr. Altså sum økes med i. Og i er her 1, så sum er blitt 1. Og så øker vi i til 2. Og så øker vi sum er lik 1 pluss 2, det er altså 3. Så øker vi i til 3, og sum er lik 3 pluss 3, det er altså 6. Og sånn fortsetter vi oppover. Så har vi, og dette er da en for-løkke hvor vi gjør dette 100 ganger. Så har vi en annen variant hvor vi har en while-løkke, hvor vi har også variabelen sum som settes lik 1, og telleren i som, sum som settes lik 0, og telleren i som settes lik 1. Og så har vi while-løkka som sier så lenge sum er mindre enn 100, så øker vi sum med i, og så øker vi i med 1. Altså akkurat det samme som vi gjorde der oppe. Vi starter opp med i første gjennomløp at sum er lik 0, så blir sum lik 0 pluss i som er 1, sum er altså blitt 1. Så øker vi i med 1, så det er 2. Så går vi en runde til og sjekker, er sum mindre enn 100? Ja, sum er 2, så det er mindre enn 100, så vi gjør det en gang til. Sum er lik, settes lik sum pluss 2, det er altså 2 pluss 4, eller hvordan det nå var. Jeg husker ikke akkurat hva de tallene var, men så øker vi sum oppover for hver runde. Og til slutt så er sum blitt over 100, og det er det samme, da har vi gjort det 100 ganger, får vi tro. Og det var det.